Det var ikke lett. Det var veldig varierende forhold hele tiden, og dekkvalg var ekstremt vanskelig. Og både jeg og Mikkelsen gjorde feil dekkvalg i går, begge lupene, så det var ikke helt perfekt. Så vi mistet mye tid, men vi tok oss tilbake opp til fjerdeplass i dag og få en veldig bra fjerdeplass, og så klarte vi å vinne totalt mesterskapet, så det var fantastisk. Herregud, det var ikke meningen i år at vi skulle ha kjørt ERC over huvudet taget, så det her å komme til mål i det her og vinne i junior-EM, det er stort altså, riktig stort. Nå har vi gledet oss til å komme hit, og det skulle være varmt og gøtt veder, sangria litt ved stranda, men det ble tvertom. Det er kaldt, det regner, det blåser, og det har vært jättesvårt just med regn og veder, det skifter så fort. Dels da på grunn av å velge rett dekk, og sen så ble vi veldig mye halkiger ute på strekkene med, så det har vært jättesvårt løp mot hva vi trodde da. Thank you to everyone from HTB for the support this year. We've really enjoyed doing the championship along with you guys and all of the other sponsors. So we will do our best to continue and move forward into next year. Thank you very much. Ja, det var jo synd at ikke HTB får vært med på noen løp i år egentlig. Det var jo planen at de skulle være med på løp og ha en skikkelig god tur og ha det moro. Og det er veldig synd, men vi får ta igjen den neste år, håper jeg. Og så får vi ha en skikkelig fest, og så får vi ha det veldig moro neste år. Så nu så är det direkt i morgon så åker Oliver och vi vidare till Italien där det är VM-avslutning i Monza. Så det blir sista tävlingen för året. Så totalt tror jag vi har kört 13 löp i en ganska tufft år då, som har varit mycket lockdowns och restriktioner, men vi har haft jättetur och kunnat åka så pass med tävlingar i alla fall. Så fantastiskt roligt, men sen blir det gött med lite juleferie.